Bare 1036 trofaste supportere hadde tatt turen til Stjernehallen i går kveld og fikk se at Frisk får en drømmeåpning og Stjern en kalddusj. Etter bare 15 sekunders spill finner Frisks René Setereng veien til mål og setter pucken i nettmaskene. Overtalsspill gir som regel offensivitet og sjanser, men Stjernen sliter og spiller dårlig i overtall. Gang på gang, og makter ikke å etablere seg i Frisk Askers zone. Men etter 19 minutter ut i første periode lykkes de endelig. Etter mye fram og tilbake foran Frisk-målet klarer til slutt Magnus Selvåg å få pucken inn i mål, og Stjernen utligner. Det sto 1-1 til pause. Andre periode startet bedre for hjemmelaget. De er mer offensiv de første minuttene. Men så, etter drøye 6 minutter ute i andre periode, kommer Kjetil Velo alene med Stjernens keeper. Gjør alt riktig, og Frisk leder 2-1. Og det skulle bli verre. Stjernen ser ut til å være nede for telling. Frisk styrer alt av spill og biter seg fast i Stjernens zone. Etter bra spill i Stjernens zone kommer Lars-Peder Nabel og legger på til 3-1 til Frisk. Stjernen er virkelig ute å kjøre. Neste kalddusj for hjemmelaget kommer bare snaue 20 sekunder ut i tredje periode. René Setereng kommer inn, står helt alene foran buret til Stjernen når pasningen kommer, og setter inn sin andre og Frisks fjerde skåring. Så våkner Stjernen, kommer til flere sjanser, men klarer ikke å skåre. Før etter nesten 10 minutter ut i tredje periode. Mika Peltonen sørger for redusering etter pasning fra Pasi Kangas og Jørgen Valberg. Og Stjernen kommer igjen. André Mannskov Hansen er alene med keeper, gjør ingen feil. Sett pucken mellom beina på Vidar Vold i Frisk-målet. Det ender 3-4 i Stjernehallen, og Stjernen faller til en 8. plass på tabellen.